Halla, åssen står det til? Har ikke sett deg i det siste, har du gått deg vill? Jeg har vært av Mekkalot og tjent 1000 mil. Forresten har jeg også vært og kjøpt meg gassgrill. Om du lurte, har jeg også vært på butikken. Vært og handla inn en del, for jeg har mye spenn. Selvfølgelig skal jeg dele litt med deg, min venn. For jeg vet du ikke har alt for mye spenn igjen. Ja, det får han si, det er jo hyggelig. Du gjorde dagen min, nå er jeg mega pleased. Skal kjøpe mobil med abonnement uten bindingstid, som jeg skal bruke på dagen og på kveldstid. Gutta, kan dere slutte å prate så mye? Da blir det ikke noe løye. Prat heller om verdenskrise. Jeg synes det er mye viktige gutter. Jeg er lyng og alle vet det. Jeg er han så du kan se på TV. Ser til og med bra ut når jeg spiser. Jeg synes det er mye riktigere. Hugo, jo! Forleden var jeg ute og tok en cæsarsalat. For et såpass svær kar som meg trenger brannmat. Og så stakk jeg til Bahamas på harrytru. Men stakk ifra til kona, så hun ble litt sur. Men jeg koste meg, det var ikke måte på. Skulle gjerne dra tilbake dit her og nå. Men jeg har mye å gjøre på kontoret om dagen. Så la oss stikke ut og få oss litt mat i magen. Ja, la oss gjøre det, jeg blir gjerne med. La meg ta deg med til et fantastisk nylig sted. Jeg husker ikke hva det heter, men det er oppå en sete. Tror ikke det er langt, bare noen kilometer. Forrige gangen jeg var der, så jeg noe rart. Det var så rart at jeg ikke kunne tenke klart. Men jeg skal ikke plage deg med mine kjedelige historier. La oss høre på hva Ling sier. Gutta, kan dere slutte å prate så mye? Da blir det ikke noe nøye. Prat heller om verdenskrise. Jeg synes det er mye viktigere, gutta. Jeg er lyng og alle vet det. Jeg er han som du kan se på TV. Til og med bra ut når jeg spiser. Jeg synes det er mye riktigere. Ja, det er catchy, Ling. Noe som også er catchy er jo denne her Kygos metallbiten, som jeg synes gir låta en ny dimensjon. Liksom toppen av kransekaka, da. Ja, men jeg kan ikke danse til Kygo. Men vet du hva, Ling? Det skal jeg og Tommy vise deg hvordan du gjør. Smell opp, da. Ja, greit, Tommy, skal vi gjøre det? Ja, bra. Kygo, jo!